begynner å dra seg til. Det har vært mange comeback i denne denne Mix Games-finalen så langt. Akkurat nå så er det Tarjei som har satt press. Det må nesten... Ja, det er et valg her om det skal synes for siste setonger eller ei. Vi spiller det som er Deuce to Seven Triple Draw. Og siste setongene kommer på. Og det skal byttes ett kort. Mot... To. Oi, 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 det er kjempekort som vises frem her, og åtteren gjør jo ting enda vanskeligere. Kommer en nier, det er bra kort det, men det er høyere enn åtter. Dame gjør at dette er over! Vi har en vinner! Det er Tarjei Forus som går seirende ut i det som har vært en av de mest durable duellene vi har sett i et Mix Games-finale noensinne. Det varte, og det varte, og det varte, og det varte, og... Så vil jeg bare si, til tross for at det går feil vei, for en innsats du har lagt ned. Ja, det var en hard kamp, men han var best i dag. Så. Nei, dette var en legendeduell som kunne gått begge veier. Ja, det stengte frem og tilbake, men ja. I dag var det hans dag. Jeg skal rette fokuset mot Norgesmester for andre gang. Ikke bare Norgesmester for andre gang, kanskje. En av de store, store pionerene som gjelder det å spille noe annet enn bare å holde dem i Norge. For det er ikke første gang du spiller Mix Game, Tarjei. Jeg er glad i Mix Game. Jeg brukte helt skuddår på å lære meg det. Satt og grindet på stars. Men jeg vil bare spørre deg, altså den duellen vi er vitne til i løpet av Heads Up her, det må være noe av den villeste finalene vi har sett i en Mix Games noensinne. Jeg tror vi byttet chipleaden sikkert 10 ganger, eller kanskje mer. Det var helt sykt. Og ikke bare bytte chiplead, men det er ganske godt å se hvordan dere klarte å bevare fundamentert spill mot slutten av en så lang duell, fordi at det er fort gjort når man blir sliten og har sittet så lenge at man begynner å bare kaste på skjetonger. Det skjedde aldri. Nei, jeg følte han var bedre enn meg akkurat på det der. Steinsolide han Tor William. Helt sykt gode. Heldig som drog han ut. Hvor viktig er det å vinne akkurat denne titelen, at det er Mix Games som går din vei? Nei, det er en prestigetittel. Jeg er fornøyd med det. Andre gang jeg tar Mix Games-titel, så er jeg fornøyd. Ekstra fornøyd nå. Ja, som vi ser her, du har allerede rukket å bytte ut. Du hadde én stjerne. Nå er det to stjerner. Altså, man sier jo gjerne at en gang, da kan man snuble inn to ganger. Da har man vist at det er kvalitet som står i fokus. Ja, nei, hvis jeg kan det. Jeg kan det nå. Tror vi omdøper det? Det er ikke kvalitet som står i fokus, det er kvalitet som står i forus. Sant. Bytte bare litt og skrive bare om på det her, eller? Deilig det. Det betyr i hvert fall at det er denne mannen som skal få tøffler, han skal få plakett. De får tøfflene mine, så det passer jævla bra da. Jeg vet ikke hvor de ble av de andre tøfflene. Så de var sletene uansett, så jeg trengte nye. Champagne, tøffler, ikke minst plakett, i tillegg til å dra med seg en hel haug med cash. Det er en grei dag på jobben da. Ja, det er ikke verst. Jeg koser meg med det. En verdig Norgesmester, det betyr også vi kan... Helt seriøst, jeg må si noe før vi slutter her. Det er poker-greiene her. Det er bare for løye. Det er bare piss i forhold til dette her. De blir sulta nå. De blir sulta som et våpen. Det er mye viktigere. Og med det så sier vi gratulerer til Tarjei Forus som har gått seirende ut av denne ekstremt lange, tøffe og iherdige duellen i Mix Games. Og med det, gratulerer til en ny Norgesmester. Takk for det.